Hei, jeg heter Mette, 27 år og jobber på Toyota Slettumbil som mekaniker. Når jeg gikk ungdomsskolen så var jeg veldig usikker på hvilke yrkesvalg jeg ville ta. Jeg var skolelærer og hadde egentlig ikke lyst til å gå noe med skole. Jeg gikk noen spesielle interesser i forhold til yrkesvalg. Så var det bare helt tilfellig at jeg gikk annen fag. De fleste kameratene mine skulle gå der og gjøre en peiling, så da var det naturlig å bare ta det, så hadde jeg noen fagene, i hvert fall hvis jeg skulle gå med videre senere. Så da ble det så jeg begynte på allmennfag og sporet av litt etter hvert med både interesse og oppmøte. Så jeg fullførte ikke det siste året. Da var jeg forsynt med allmennfag. Tenkte du noen ganger at det var et feil valg da? Ja, jeg gjorde det, men samtidig så hadde jeg heller ikke noe annet alternativ som jeg følte var rett til. Jeg var liksom innom flere, alt fra helse og sosial og frisør til sneker og alt, men det var liksom ikke noe som fristet, som gjorde at jeg hoppet av. Veldig usikker hele veien. Og da stod det faktisk til slutt mellom frisør og bilmekk da. Så var det noen sedere faktisk skulle prøve bil da. Jeg har en far som er mekaniker, men jeg har ikke vært med han og mye når han holdt på, så det ble tilfellig, fant jeg at jeg skulle prøve om det var noe for meg, og da måtte jeg noe full klaff det. Ja, jeg hadde en del kontakt med rådgivere på ungdomene på videregående. Hadde jeg. I hvert fall i den tiden når jeg begynte å tenke at jeg skulle begynne på skolen, så hadde jeg noen samtaler med dem der. Første utplasseringsperioden jeg hadde, så jeg var jo på en gamle helbil, og spurte han som var Henrik Slettum som var sjef der, med man var interessert i å ha med på utplassering, og det var ville han nå, så jeg sa jeg noe der. Og alle utplasseringsperioderne, og hele tiden, og fast jobb. Jeg hadde jo en som var, som vi så på, som si, kontaktperson på verksted, han som hadde ansvaret for å lære opp meg, da, som jeg spurte når jeg skulle ha hjelp og slik, så fungerer det veldig bra. Han har to år, så jeg tok fagbrev og fikk fast jobb, og det var det at han var. Hvis det er noen tror han har lyst til å prøve, at man tørrer å prøve, helt og slett. Ja. Det er noe det at jeg tørrer å prøve, og som gjorde at jeg lyktes å ha noe dere ville. Det var ikke så skummelt som jeg trodde. Følte du vennene dine når du var det studspes? Hadde det noe å si? Ja, det telt jo de også. De kameratene mine skulle gå det, men samtidig så hadde jeg jo heller ikke noe annet som jeg ville selv, så da har vi vært det uansett. Av og Norrhus har jeg egentlig vært med på dem også. Jeg var ansatt gjennom NAV første året, og så lønnet gjennom Norrhus det andre året. Så sånn sett så snakker du om læretiden din nå? Læretiden, ja. Ja.